Good morning, da det 14. desember oss, og klokka begynner å bli ganske mye. Ja, nå sitter jeg og redigert gårsdagens vlog, og har også gjort litt sånn skoleting. Jeg har sovet, jeg, hele tiden nå. Det var faktisk sånn at jeg trengte en dag å slappe av. Jeg håper bare ikke ingen av lærerne mine ser på det her, for da blir jeg grådig lei meg. Men, jeg har i hvert fall redigert gårsdagens vlog. Det tok meg sånn 20 minutter, jeg kødder ikke, fordi det var sånn 9 minutter av footage fra gårsdagen. Og den ble til sammen sånn 6 minutter, så det er veldig greit. En kreditting, for alle videoene mine har blitt sånn mellom 10 og 20 minutter, liksom. Det er helt sjukt å gjøre på seg hver dag, og det blir, sånn, det blir litt mye, faktisk. Sånn 13 minutter, 15 minutter, 11 minutter, 11 minutter. Her er det en som har 7 minutter. Herregud, jokes. Har jo faktisk noen korte videoer også. Så irriterende egentlig, men jeg har vært for mange lange. Og det er ingen som er så kort som den videoen jeg legger ut i dag, ok, la meg leve. Så den skal jeg laste opp nå, gjøre den klar. Jeg tenker at jeg kan legge den sånn klokka 4, liksom, sånn rundt der. Ja, eller kanskje 3:30, jeg vet ikke, liksom, hallo, hva skal jeg gjøre? 3:30? Ja, 3:30. Kanskje jeg legger den 3, liksom, jeg vet ikke. Hva er det jeg driver med nå, for jeg er så rar. I dag så... I dag så skal jeg være med min venn Andrea. Andrea kommer til Oslo, hun har mattentamen akkurat nå. Og kommer til Oslo etter det, fordi vi skal handle julegaver og sånne ting. Og så skal hun overnatte hos søsteren sin i natt. Og så drar vi hjem igjen til Tønsberg i morgen, da blir jeg med, for da skal vi på julebord. Så dagen i dag er at vi skal handle julegaver og liksom... Ja, gå litt rundt i byen og sånn, så det kan jeg jo ta dere med på. Det blir litt sånn spennende julegavershopping. Hei, Lois. Hei, bitches. Focus on me, bitches. Der, ja. Da begynner klokka nærme seg 2:30. Eller 2:15, da, for å være helt ærlig. Og nå tenkte jeg skulle stille meg. Føle meg litt sånn... Baby. Jeg var lost. Irriterende når man har to innganger til badet, så bruker jeg liksom alltid den inngangen her, siden det er ved kleskapet mitt og sånn. Og da er jo den andre låst, ikke sant? Faen, altså. Oh, it's Christmas. It's beginning to look a lot like. Da var jeg på badet, jeg vet ikke helt hva jeg tenker å gjøre med det håret her, altså. Jeg må jo få klippet det, egentlig, men ja. Jeg er der at jeg vurderer å dusje nå, bare for at da blir håret mitt på en måte litt sånn fresht. Men jeg dusjede i går kveld. Men altså, det her går jo ikke. Da var jeg med en cap, så det har jeg ikke veldig sagt at nå. We love one annoying hair. Nei, da får jeg dusje igjen da. Nå har jeg dusjet, har tatt meg egentlig klær, for jeg skal dra ut snart. Jeg skal bare prøve å få ordnet håret her litt. Så vet jeg ikke helt hva jeg ønsker å gjøre, liksom. Jeg tror jeg bare har også fønet det litt, tenker jeg. There we go! Oh my god, så fint! Varmt var nå, liksom. Ok, jeg tror faktisk det samme har skjedd nå, at nå ser jo håret mitt ut som at det har fått... Å, herregud, hallo! Dette var jo ikke meningen, liksom... Å, herregud, så deilig hår jeg har, herregud, hva faen... Men da er jeg i hvert fall ferdig, håret jeg får bare leve sitt eget liv. Kanskje jeg skulle pusse tennene mine først, så det har vært en idé. Men tannbørsten min, da var det den. Nå skal jeg møte Andrea på togstasjonen, og så skal vi gå ut og shoppe. Forresten, hvis noen lurer, så har jeg i dag... på meg. Den her som jeg har på meg, sånn, så er det de siste to ukene nesten hver dag, for jeg bare har alltid hatt lyst på en sånn her, eller ikke alltid, men sånn, jeg har hatt lyst på en sånn her dritlenge, vent da. Skru på lyset. Jeg har hatt lyst på en sånn her frakk sånn dritlenge, og når jeg da endelig gikk til innskaffelse av det, så har jeg liksom sånn, brukt den hele tiden, men i hvert fall den her, fra Junkyard, den her fra Zalando, heter genseren. Den her vanlige beige buksa også fra Zalando, og sko fra Puma. Yes! Nå har jeg møtt Andrea, og nå skal vi inn på Bakker Hansen. Det er iskaldt ute, jeg orker ikke. Men nå skal vi inn her, ta oss en liten matvett. Ja, så skal vi. Ja. Så skriver jeg kamera. Og så vlogger jeg her inne, ja. YOLO! Hvis man ikke er på mobilen på 7 minutter, så får man 10 poeng, og da kan man skrape noen skrap og vin. Da er vi der. Og da vant jeg sånn kaffe på. Ja, takk for deg. Da vant jeg sånn kaffe på. Andrea, ja. Nå så er vi ute. Nå så er vi ute og shopper. Det er jo iskaldt, så jeg har ikke gått så lenge, men jeg har vært innom The Body Shop. Og Lush er der vi har vært nå.
Og nå går vi bortover mot, ja. Nå går vi bortover mot glassmagasinet. Og skal bare titte litt inn der og se hva det er der. Iskaldt, jeg orker ikke holde det, Kara mi. Det har sagt det 3 ganger. Nå gikk vi rundt, og så går vi. Ja, den var dritkul, jo. Og så gikk vi, ja, jeg synes det, ja. Så gikk vi inn i butikken, og så fant André en sekund likte, så skal jeg kanskje kjøpe den til seg selv. Liten følgeutgave. Der er det. Who is her? Men var det kul? Oh my god, ja, jeg digger den. Jeg tenker var det kul, ja. Det er i hvert fall veldig deg. Nå er vi på glassmagasinet og prøver å finne sånne små ting til liksom rommene til folk og sånn. Det er litt artig da. Jeg har vært nå innom The Body Shop og Normal. Where? Så nå så fikk jeg kjøpt litt på... hvor var vi nå da? Jeg husker ikke engang, vet du, jeg er jo helt... På glassmagasinet. Fikk jeg kjøpt en gave nå, veldig fornøyd med det her. Og så nå går vi oppover mot Floyd. For der vil Andrea, nå har Andrea skikkelig dårlig tid tydeligvis. Så nå løper Andrea litt. Nei, jeg trodde det var snitt. Ja. Hallo. I'm doing great. Så nå så har vi vært litt på Oslo City og vært og sett litt rundt i butikker her. Og vi har finnet lytterne. Jeg har faktisk egentlig kjøpt ganske mange julegaver i dag. Andrea har fått kjøpt én, egentlig. Én julegave. Godt løy med det. Hvor er vi nå? Hvorfor går vi så feil? Vi kan... Dette er skummelt, jeg har hatt Gunnerius. Vi går bare bort. Det er Gunnerius, ja. Ja, pappa tok meg ned til Gunnerius. Her er det skummelt å gå. Ja. Hva er det? Hva er det som sier han på meg? Andrea. Andrea. Du sa du syntes det var skummelt. Tuller jo da. Hvor skal vi? Ja, for jeg lurer på hvor skulle vi. Vi skal jo, jeg vet jo hvor vi skal. Jeg vil bare vite at du har kontroll. Jeg har jo alltid kontroll, for her er det sånn med meg. Jeg må bare spørre. Nå løper vi og tar den. Nei, jeg skal ikke ta den. Det er hvis vi skal hjem til Jernbanetorget. Åh, ja, du... Hvorfor går du så aldri? Må ikke du bli så redd? Du må slutte! Hva da? Du må ikke gå! Nå går vi, han var skummelt. Ok, men nå skal vi i hvert fall ta trikken oppover mot noen vintersbutikker. Da går vi bort der, Andrea. Ferdig! Ja, ja. Har du ikke med det? Og så, nå skal vi da i noen vintersbutikker og se litt på different things. Og så skal jeg hjem, og skal Andrea til her sister. Og så skal jeg lage taco og kose meg. Og de har lyst på begge ting på det. Nå så er det iskaldt igjen, ja. Men nå er vi i hvert fall, beveger vi oss bort til søstra til Andrea. Og så skal vi bare inn der en liten periode, og så skal jeg... Liten periode, ja. Nei, men... Jeg klarer ikke å tenke, hva? Er det der da? Det skjønte ikke det skiltet. Der. Å gud, det så som et menneske bak der, det var en kirke. Men... Nå altså... Jeg klarer ikke å tenke, ja. Skal vi inn der, så skal jeg dra hjem etter hvert. Og så... Snakkes vi egentlig. Altså, herregud, jeg kommer til å skli noe sånn i helvete. La meg gå her. Herregud. Nå har jeg vært på butikken på Coop. Handlet en til taco. Handlet veldig mye digg, egentlig. Lunsjkaker, nougatti. Alt mulig rart har jeg handlet veldig mye digg. Julebrus, potetgull, sjokolade, alt mulig har jeg bare handlet. Jeg tror jeg filmet helt feil vei nå. Å, herregud, jeg er så sliten. Altså, jeg har lyst til å legge meg ned her, liksom. Men nå er jeg rett ved hjemme. Jeg er liksom... Jeg har vært på shopping siden sånn 2, liksom. Nei, 3 kanskje, men i hvert fall klokka er sånn 8 nå. Det har med 7 timer. Nei, det er det ikke. Det er 5 timer. Ok, det er ikke så ille da. Vent, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det er 5 timer. Ok, det er ganske mye da, 5 timer liksom. Nesten skole da. Sliten er jeg i hvert fall. Ok, ha det. Da var vi inne hjemme. Jeg ser ut som et helvete, jeg kødder ikke. La meg fikse litt her da. Det her var jo for kald jakke å ha på i dag. Altså, gud, jeg skulle tatt med vinterjakka mi, parkasdressen min, altså, til å si. Er det lov å si? Nå har jeg i hvert fall vært innom Coop. Nå. Og brukt 419 kroner. Hallo, nå ser jeg tjukk ut, hvorfor det? Melkesjokke. Mye revet ost. Jordablos. Lunsjkake på tilbud. Avocadojus. Taco-skill, holdt jeg på å si. Taco-krydder. Guacamole-dip. Dip, ja. Guacamole-dip-mix.
salsa, nougatti, laktosefri rømme, hot deig, mais. I dag har jeg vært skikkelig flink. Jeg har fått kjøpt julegaver til sånn 5 av vennene jeg skal kjøpe julegaver til. Ish. Og så har jeg 2 igjen. Og det, jeg vet hva jeg skal kjøpe til begge, egentlig. Så ja, det er nydelig. Og så skal jeg da kjøpe til mamma og pappa og famen og gjengen, men det meste er allerede fikset, tror jeg. Jeg tror det bare mamma og pappa og han ene broren min, for jeg tror begge søstrene mine er sorted out nå. Nå skal jeg rett og slett slå opp Mac-en, se på YouTube og bare ro meg til helvete ned. Og slappe av bare, åh. Nei, jeg tenker at vi egentlig bare snakkes litt senere, jeg er sliten igjen da. Og da var klokka 2 på natten. Jeg har ikke åpnet pakkekalenderen min enten i går eller altså da i dag, for nå har jo klokka blikket 12. Nå er det i dag, er det 14 i dag, da skal vi se på Mac igjen. Jeg har ikke hatt på Mac-en her på sånn 2 måneder. Er det mulig å skru på den, eller? Den er ikke koblet til, kanskje? Jo da. 15 er i dag da, herregud. Nå åpner 14 og 15. Åpnet jeg 14 i går, nå er jeg litt usikker, altså. Vi ser om vi finner noe av dem. 14, 15, nei. 14 er der, den. 14, så var det her igjen da, jeg skjønner jo faen ikke. Skin oil? Yes. Den er faen ikke dum, om jeg slutter å banne. Skin oil, det trenger jeg, det blir nydelig, deilig. Og så 15, for den åpner nå, fordi, YOLO. Hvor er 15 liksom, hallo, hvor er du? Oh my god, jeg finner det ikke. Oi, godt jobba. For faen, der er han. Oi, her er sånn krem igjen, vet du. Sånn som jeg fikk forrige gang, det er samme. Dette er rett og slett en, hva er det her for noe? Delicious hand, så det er noe sånn håndkrem da, eller noe. Deilig. Jeg har på meg ansiktsmaske, fordi, ja, det som er jo huden min helt jævlig i dagen her, at jeg blir jo helt demotivert av å se i speilet. Men det er jo greit å ta på seg det her, så ser man ingenting av det. Men nå så er jeg jo i ferd med å legge meg, jeg er jo det, mamma og pappa på hytta, så jeg har kåken for meg selv. Det er YOLO. Nå i kveld så har jeg egentlig bare laget en sang. Faktisk, og spilte inn og alt mulig, og laget melodi, og laget tekst, og synge og alt mulig. Det er det på en måte som har vært prosjektet mitt nå i kveld. Langt ifra ferdig, men har på en måte litt utkast. Er døra låst? Ja, nydelig. Det er jo taco i sted. Det står jo fortsatt ute på benken, vet du. Det er jo helt nydelig det. Jeg orket bare en runde i dag. Så tenker jeg at nå må jeg jo da ta oss og rydde opp hele dritten. Det er faktisk det jævligste jeg vet om å rydde. Jeg orker ikke. Men det må jo til. Da kan vi se litt timelapse liksom. Ja, den søpla her, altså det er liksom ikke fullt før det renner over. Jeg må jo ta oss og gå ut med den i morgen. Jeg orker ikke denne. We love one healthy boy. Så tenker jeg at da avslutter vi vloggen her, nå skal jeg ikke gå og legge meg. Håper dere har likt dagen. Snakkes i morgen. Like, subscribe, comment down below what you think. Åh nei, jeg har vært riktig glad. Like, abonner, kommenter. Snakkes rett og slett i morgen. Ikke verre enn det. Ha det. Hei. Hei, hei. Takk for meg.